Hils på Erik og Line. De må selge boligen sin, fordi Line vokser. Og vokser. Det begynner å bli trangt, og nå det viktig for Erik og Line å finne relevante kjøpere på boligjakt. Heldigvis gir våre meglere selgere som Erik og Line tilgang på et av markedets beste digitale annonseverktøy. Smart Solgt. For Smart Solgt vet hvem som på boligjakt, hva slags boligtype de ser etter, og hvor vi finner dem. Og når annonsen ikke lenger ligger på topp på Finn, jobber Smart Solgt aktivt helt frem til visningsdagen med å holde interessen oppe. Smart Solgt får opp til 40% flere visninger av boligen enn kun ved å være til stede på Finn.no, og alle disse ekstra visningene til riktige boligkjøpere. Smart Solgt finner bortimot alle som kan tenke seg å kjøpe Erik og Lines bolig. Det gir større sjanse for enda flere på visning, flere budgivere og best mulig pris for boligen. Smart, ikke sant? Kontakt din megler i dag for Smart Solgt. Eksklusivt fra DNB Eiendom.